Velkommen til Fight Philosophy. Jeg heter Alexander Hagen, og i dag så har jeg besøk av OL-bokseren Simon Øyseth. Simon, hvor går det med deg? Det går veldig bra. Det går veldig bra. Holder meg i form. Ja, jeg ser det. Du har jo faen mye større grens enn meg. Jeg tenkte at vi skal snakke litt om boksekarrieren din i dag. Og kan vi bare begynne med, når begynte du egentlig boksing, og hvorfor startet du? Ja, jeg tror boksing har liksom ligget, jeg tror jeg var, det er noe medfødt med det, meg og boksing, tror jeg. Faren min bokset, og jeg husker når jeg var bare liten drittunge, så hadde jeg en nabo som var en tøffing, og vi arrangerte boksekamper noen ganger, og jeg fikk juling hver gang, og da var jeg 10 år eller noe sånt. Og når jeg var 11, så flyttet jeg med familien til Afrika. Hvor i Afrika? I Tanzania i Øst-Afrika. Og faren min hadde som sagt vært bokser. Og da etter en stund så husker jeg ikke helt hvordan det begynte, men jeg leste i alle fall. Jeg begynte å trene, og så leste jeg boken til Muhammad Ali, som heter The Greatest, ja. Som var liksom, så ble min bibel. Og da ble jeg helt betatt. Og da trente jeg, og sto opp om morgenen og løp, for det gjorde Ali, og ville bestemt meg liksom for at jeg ville komme til OL, og ville bestemme før meg. Du faktisk gikk på boksetrening? Før jeg gikk på boksetrening, altså jeg trente jo boksing da, men da var det faren min som trente meg. Så det var faren min som lærte meg liksom det første, var treneren min. Vet du hvor mye han bokset selv? Ja? Han hadde en del kamper, han bokset for IF Ørnulf. Ja. Så han hadde noen kamper, jeg vet ikke. Han fortalte meg alltid om den kampen han vant, eller de to han vant på knockout. Det er det jeg hørte. Ja, de to sier ikke han. Ja. Så, og så ble det bare en sånn passion. Mm. Men du gikk på din første trening i Tanzania, eller? Nei, der var det jo sikkert en bokseklubb i den byen, men jeg bare trente hjemme. Så okay. Det var faren min som trente meg. Ja. En til en trening. Og han lot meg liksom få lov til å utvikle meg litt sånn som jeg ønsket. For jeg ønsket å bli som Muhammad Ali. Jeg ønsket å float like a butterfly and sting like a bee. Og hurtighet og ikke bli truffet. Og han bygde opp under det, så jeg fikk sånn selvtillit liksom. Så når jeg kom tilbake til Norge som 14-åring, så var det rett på sentrum boksetrening på gamle min skole. Så, hvilket år var dette? Det var i 77. Ja. 77. Leif Valby som trener. Mm. Som også lærte meg masse. Ja. Det som er veldig morsomt med Leif, det Leif Valby gjorde, som jeg synes var ganske kjedelig når vi holdt på, det var jo sånn drills. Du er jo ganske opptatt av drills selv, ikke sant? Ja. Og for å bli bokset så kreves det repetisjon og repetisjon og repetisjon. Jo, du må jo en ting ganske mange ganger før du sitter, for boksing er jo veldig vanskelig. Det er det. Alt skal henge sammen, og man bruker hele kroppen, og det er detaljer, det går hele veien. Og men Leif Valby, han kjørte, husker jeg, gamle min skole, så var det, så trente vi i en gymsal, så stilte han oss opp på en av gymsalen, og så gikk vi frem og tilbake, ja, på en linje, liksom. Bare slå rett til venstre, ja. Og så var det 1-2, og så var det 1-2, og så var det pirk. Mm. Jeg husker jeg syntes det var kjedelig, men i ettertid så har jeg sett at, fy fader, hvor mye jeg lærte da. Ja, du bygde på en måte en grunn med et fundament. Ja, veldig. Så. Men så kom du der på sentrum, men hvor lang tid tok det før du begynte med sparring og sånn? Nei, det husker jeg. Første trening jeg var, så fikk jeg mast meg til å spare. Ok, for første trening? Ja, første trening. Og da husker jeg sparret med en, jeg husker, han het Per. Og de som fra den tiden der vet sikkert hvem det er, men jeg husker ikke hva han heter. Men var han aktiv bokser, eller? Han hadde vært aktiv bokser.
Men eldre enn meg da. Ja. Sterkere altså. Og sterkere og sånn, ikke sant? Ja. Men jeg var jo veldig kjapp da, og veldig sånn her, og så hadde jeg jo fått det for meg at jeg var jævlig god. Og du vet hvordan det er når du har et riktig innstilling, når du har liksom... Så han klarte i alle fall ikke å slå... Han var jo snill med meg selvfølgelig, men ja. det var første gang jeg sparret. Men du fikk en god følelse? Ja, ja. Første spar, ja. Ja, ja, ja. Så... Men jeg hadde jo sparret mye i Tanzania, ikke sant? Vi satt opp en ring bak i hagen. Ja, var det deg og faren din? Ja, jeg er faren min. Ok, ja. Og han var god, og han var også sånn at hvis når jeg blir liksom for eplekjekk, og får kjekk av oss, ja. Litt igjen da, Mohammed Ali, og fy faen, hvor god jeg er. Og, ja, så ja. Neste sparring så satt han meg litt på plass. Ok. Men jeg vil jo bare inn på det. Jeg synes det er litt interessant at han lot deg på en måte ha den friheten til å ja. Bokse som du ville for... Ja. Det er jo så mange tilfeller, spesielt når du har fedre som er treneren til bokserne. Jeg synes det første eksempelet jeg kom på er faren til Oscar De La Hoya, trente jo De La Hoya, og de havner jo i konflikt, og det blir en veldig dårlig relasjon. Og ja. Det blir ofte sånn at nå ble jo Oscar De La Hoya veldig mye bedre enn, jeg vet ikke hvor god faren har så bokser, men det blir ofte sånn at faren vil realisere seg selv gjennom sønnen sin. Og det kan fort bli veldig dårlig stemning, men det virker jo ikke sånn det nei, var nei. Sånn i ditt tilfelle. Nei. Og så visste jo han at han forstod at han hadde jo også begrensninger som trening, og som trener, og jeg hadde jo ambisjoner om å komme mye lenger enn han var. Så når vi kom hjem til Norge, så kjente han da Leif Valby fra før, og visste at Leif Valby ja. Var en veldig, veldig, veldig god teknisk bokser i sin tid. Så, så da var det liksom da overlot han meg til Leif da. Ja, men kan du huske når og hvordan din første kamp var? Ja. Første kampen, jeg var veldig godt. Okay. Ja, da var det stevne i Folkets Hus, store sal. Ok. Og jeg skulle møte en danske, som var mye mer rutinert enn meg, visst nok da. Og høyere enn meg og sånn. Og så var det en journalist i VG, Trygve Sundbø, var det vel som skrev for VG da, tror jeg. Jeg mener bare, han skrev i hvert fall mye om meg senere. Jeg tror det var han som skrev det også. Så sto det liksom på sportsiden i VG, så fikk jeg, sto det overskriften om min kamp da. At jeg slo til liksom, Simon ja. Slo til. I debuten liksom? Ja, i debuten. Ja. Og da, ikke sant. Du følte deg ganske, du vant kampen, regner med da. Vant kampen og bokset veldig bra. Ja, men du, så det ga deg en sånn umiddelbar veldig god følelse? Veldig god følelse, ja. Veldig god følelse. Men kan du, jeg husker fra, ja, bare fra mitt perspektiv der, jeg husker veldig lite fra min første kamp. Okay. Jeg husker bare fragmenter her og der, okay. For det var så mye på en gang. Men ja. Kan du huske, liksom, hvis du tenker på noe, kan du huske liksom, hvordan den første kampen var? Ja, jeg husker en del av det. Jeg ja. Husker at han var lang, og jeg husker at jeg rullet under og traff bra. Okay. Og jeg husker at jeg ble liksom, publikum var, synes jeg bokset bra og sånn. Ja. Så jeg husker den kampen. Ja. Jeg husker dagen etter når nabogutta komme avisopplag. Ja. Følte litt konge. Veldig, følte ja. Meg veldig konge. Ja. Men hvor, vet du, liksom, tok det lang tid før det gikk neste kamp igjen? Eller? Ja, nei. Vi hadde, altså, det var en del kamper på den tiden, altså. Ja. Vi gikk en del kamper, så det gikk ikke lang tid før neste kamp. Men de husker jeg ingenting av. Jeg husker første det jeg husker var, jeg må ha vært med i NM for ungdom. Første NM for ungdom, jeg var jo, må ha vært i 78, da var jeg vel 15 da. Så jeg tror det var før, og det husker jeg heller ikke noe av, men jeg husker første gang jeg tappte. Ja, for du har sagt det med tidlig at du husker tapen. Jeg husker tapene godt, og det var en danske, jeg husker det var i Hadsund, en by som het Hadsund i Danmark. Oh, ja. Han het Torben Pedersen. Okay. Og så har jeg gått inn og sett på han, og han var jo tydeligvis veldig god da, for han har skrevet bok om alle sine kamper, og han gikk han proff også, eller? Men jeg visste at han har jo slo jo blant annet en veldig god bokser på den tiden som heter Terje Sveen. Han møtte Terje Sveen 4-5 ganger eller noe sånt. Han møtte jeg i Danmark,
Og da husker jeg at jeg fikk, og det opplevde jeg som veldig, ikke noe gøy helt tatt. Ja. For han jagde meg rundt, og jeg fikk rett og slett juling. Ok. Jeg tror det. Og var jo superdeppa da, selvfølgelig. Mm. Som jeg var hver gang jeg tappte kamp. Jo, men jeg tror det derfor du husker tapet din så godt, eller? Fordi jeg hatet det så mye. Ja. Ja, det kan godt hende. Ja. Det kan godt hende. Og det er jo det er ofte sånn, de gutta som jeg har tapt for da, det er de som jeg ofte har kontaktet i ettertid og sånn, ikke sant? Okay. Etter karrieren. Og som jeg har etablert kontakt med sånn i ettertid også. Mm. De er gode venner eller bekjente nå. Ja. Og en eller annen merkelig grunn, jo. Jeg vet ikke. Fordi jeg synes du må ha respekt for dem for det de slo meg. Ja, jeg skjønner, men jeg tenkte faktisk... Jeg vet jeg nevnte for deg i går at jeg hadde sett Gatti World på den. Jeg har sett de tre kampene liksom sikkert hundrevis av ganger, ja. Hva skal jeg si, men ja. Og så så det med en kompis, og så sier jeg at de gikk jo i krig liksom, men de var kjempegode venner etterpå, ja. Og så sa han på sånn, ja men her, hvordan kan jeg være venner etter liksom å være så hard og stygge mot seg selv i ringen? Så sa jeg, ja men du lærer jo veldig mye om en annen person når du går en kamp med noen. Og du får jo, spesielt når du har sånne tøffe kamper, så får du jo veldig mye respekt for motstanderen. Ja. Ja. Og tror du det er kanskje noe med noe i den banen som har gjort at du har tatt kontakt absolutt, med det? Absolutt. Og det er jo det du sier, ikke sant? Alle som går opp i en boksering og går boksekamp, de fortjener respekt. Mm. For det å stå der, det er en, for det første er det en ensom greie. Du kan ikke få hjelp. Det er ingen som hjelper deg når du er oppe. Du har han i hjørnet som prater med deg et minutt mellom rundene, men når du er der så er det bare, det er bare deg. Det er, du er liksom helt naken. Det hjelper ikke hva slags hvor dyre handsker du har eller hva slags utstyr du har. Du kan liksom ikke trene deg til noe. Det er, når du er der så er det det fortjener respekt da. Mm. Ja. Sånn sett så er jo boxing veldig annerledes, jeg kan si for eksempel fotball. Ja. Da har du hele laget, men ja. I boxing så står det alene hvis du taper. Ja, og hvis du vinner. Ja, og hvis du vinner. Men også, det er vel ekstra ensom for det at hvis du taper så er det på en måte, du kan på en måte få bank, du kan bli slått ut. Det er noe helt annet det enn at nei, det andre laget fikk et mål mer enn oss, og vi har tapt liksom. Ja, helt klart. Det blir en helt annen følelse. Og det å tape en... Det å tape boksekamp, ikke sant? Det kan oppleves som ganske ydmykende, ikke sant? Mm, mm. Fordi det blir rett og slett, du er han og deg, og han slår deg, bokstavlig talt. Du har bare det selv å skylde på, en måte. Og derfor så har jeg jo veldig mange, altså jeg har jo masse venner fra boksingen, da. Og det er nok litt fordi at den respekten at de faktisk gjør det de gjør, ikke sant? Jo. Så, ja, absolutt. Men han dansken, var det han... jeg vet du møtte en dansker i Oslo i 83? Ja, ja. Som du husker også. Ja, den også husker jeg. Det tapet husker jeg også. For det er jo sånn at man går jo... hva skal jeg si? I 1983 så bodde jeg i USA, og så... Ja, kan du bare si hvordan... Tanzania og så tilbake i USA, det skjer litt. USA, hvordan hamner du i USA? Nei, i USA så dro jeg, flyttet jeg når jeg var 19. I 1982, da skal jeg studere i USA, dro jeg til å få studere i USA, og da hadde jeg vunnet, siden 78 da, så hadde jeg vunnet da ungdomsmesterskapet tre ganger, og så hadde jeg vunnet juniormesterskapet en gang. Mm. Og så hadde jeg tapt en finale i junior-NM. Ja. En av de få nordmennene jeg tapte for i finalen der, Espen Johansen, ja. Som jeg ikke hadde fem kriger med, ikke sant? Ja. Så flyttet jeg til USA for å studere, for jeg var alltid opptatt av at jeg kunne ikke bare trene, bare kjøre boksing, bare bli bokser. Så dro jeg dit, og så kom jeg vel hjem i 1983 for å være med i NM, og så vant jeg NM der også, og så kom jeg hjem for å være med på et stevne, husker jeg, i Oslo. Og da vet jeg ikke, men da var jeg ikke så flink til å trene, og da bodde jeg i 1983, så jeg hadde flyttet fra en by i USA til
til Sør-Kalifornien, altså jeg bodde liksom San Diego, Kalifornien, ikke sant? Det er jo, for det første var det sånn partysko, og så var det strender og sol hele dagen. Så. Ja, det ble ikke så mye boksing her da? Jo, det ble mye boksing, men jeg var ikke seriøs, jeg tok det ikke, jeg var ikke seriøs nok, ikke sant? Nei. Så, og jeg hadde vel lyst til å komme til, kvalifisere meg til OL. Og da kom jeg hjem, og var med, skulle være med på et scene, jeg tror det var i desember eller sent på året i 1983, så møtte jeg en danske, han het, hva heter han da? Er det vanskelig for meg å slå opp de navnene? Det er det, den, ja. Det var det, han var en, jeg kommer på det, han var satt på, så der er danske med masse tatueringer og sånn. Ja. Altså, men det var ikke så vanlig heller med satpås på den tiden. Nei, det var det heller ikke. Det var det heller ikke. Og så husker jeg vi hadde veid inn og sånn, og så kom jeg litt sånn, jeg synes jeg skulle jo selvfølgelig slå han. Og så var vi på, spiste frokost og sånn på hotellet, eller der vi hadde veid inn og sånn. Så jeg bort på han, og så tenkte jeg skulle prøve å syke litt, og så jeg, han så på meg, han kunne ikke bry seg mindre, liksom, hvem jeg var, så faen, det var jo sånn litt rart. Og så var det igjen i Folkets Hus da, skulle bokse der. Og jeg tok litt lett på det, eller jeg tok lett på det. Og så kom vi opp i ringen, og han hadde ikke tenkt å, han hadde ikke noe respekt for meg. Nei. Så jeg fikk aldri taken, liksom. Og jeg tappte 2-1 da, men, det er fortjent å tape. Og det viser jo at hvis du undervurderer noen, eller det verste du kan gjøre i boksing er å undervurdere noen, ikke sant? For jeg synes det som er vanskelig hvis du undervurderer noen er at, og så begynner kampen, og så plutselig, oi, han er mye bedre enn jeg trodde, så er det vanskelig å gjøre de justeringene underveis. Helt klart. Hvis du har forberedt det på noe helt annet, spesielt mentalt sett, så er det veldig vanskelig å skru om. Helt klart, altså. Helt klart. Og så kommer du du er for sent ute, ikke sant? Mm. Og så siste runde, så blir det litt sånn panisk, og så klarer han å komme seg. Det er ikke noe god følelse, men det er sitter mye veldig mentalt, og undervurdering er livsfarlig. Det som skjedde da, det var jo det at jeg fant ut at nå må jeg, da husker jeg faren min snakket med meg, at nå må du, ikke sant, hvis du skal komme til OL, så må du må være enda mer seriøs. Du må bli mye mer med mentalt også. Jeg var litt sånn, som sagt, bodde i Kalifornien og gjorde mye annet også enn å trene boksing. Så det var litt en sånn oppvåkning? Det var en oppvåkning. Ja. Så. Men du var også med i EM det året? Da, det, EM 83, da var jeg også med. Og da var vi jo ganske bra lag. Kristen Regen og Terje Sveen og Javid Aslam. Og jeg møtte en italiener, Romolo Casamonica. Sånn, italiensk tøffing. Elegant navn. ja, så elegant navn. Jeg tenkte at han skulle vel ta. Og så synes jeg vel egentlig jeg slo han. Men jeg tappte da 4-1. Og så er det noe som hang igjen, at det har irritert meg egentlig veldig, veldig, veldig mange år, at jeg tappte denne kampen her, for hadde jeg vunnet den, så hadde jeg liksom sjansen til å få medalje var veldig, veldig stor da. Og så fant jeg ut for et par år siden at han ble jo rett etter han slo meg, eller et halvt år etter han slo, så vant jo han, fikk han sølv i World Cup. Ja. Så han var jo liksom helt i verdenstoppen. Jo, så visste jeg egentlig ikke hvor god han faktisk var. Nei, jeg visste ikke hvor god han var. Jeg bare syntes det var like kjipt å tappe. Ja. Men det har jo sånn, mange år etterpå så ble det liksom, åja faen, det var ikke så ille å tappe for han allikevel. Han var jo god. Han var jo veldig god. Så, men igjen da. Jeg undervurderte ikke han. Nei. Men neste år i 84 så var jeg med i OL i Los Angeles. Hvordan var veien dit, og hvordan kvalifiserte du det? På den tiden i OL så kvalifiserte du jo hvis du ble nordisk mester. Nå er det verre, ikke sant? For nå er jo Sovjetunionen... Kvotering på hvert kontinent har de liksom nå. Ja, for det så Sovjetunionen. Det bestod jo en haug med land, ikke sant? Ja. Og da var det Sovjetunionen var et land, så det var jo færre også.
Så da måtte jeg vinne, selvfølgelig, jeg måtte vinne Norgesmesterskapet, og så måtte jeg vinne, Nordisk mesterskap, men da hadde jeg også samme året hadde jeg vunnet, jeg bodde fortsatt i USA, så jeg hadde vunnet Kalifornien-mesterskapet. Ja. Først San Diego-mesterskapet, og så liksom hele Sør-Kalifornien-mesterskapet, og så da møtte han som var champion fra Nord-Kalifornien da. Ja. Så møttes vi i et Olympic Auditorium i et sånt kjent boksested i Los Angeles. Ok. Og bokset der. Så jeg hadde en del bra resultater å vise til da. Og så vant jeg Norgesmesterskapet, og så var det Nordisk mesterskap, og da møtte jeg dansken, en som heter Soria Mistri, en danske, som jeg hadde tapt for før i landskamp, par år tidligere. Så slo jeg han, og så møtte jeg Lotfi Ayed, en tøff svenske, som jeg hadde hatt to kriger med før. En gang så tappte jeg, andre gangen så ble vi disket begge to, for det ble full slåssing. Ja. Og så møtte jeg han i finalen, og så slo jeg han. Og da var jeg OL, liksom. Så det var en ubeskrivelig følelse. Jo. Det var liksom, da var målet mitt nådd. Målet som jeg hadde hatt helt fra jeg bodde i Afrika. Mm. Var nådd. Hvordan var det delt til OL, da? Bare den hele opplevelsen var helt fantastisk, ikke sant? Da var det jo Los Angeles. Så vi satt fløy da fra Oslo hele teamet med SAS over der, og så var vi på en uke treningsleir på Stanford University, hvor alt var bare fryd og gammel. Og så kom vi til Olympic Village på UCLA, og så fikk jeg betennelse i visdomstannen. Oi. Som gjorde så jævla vondt, så jeg måtte... Oi, det har faktisk hatt selv, ja, og det er veldig, veldig vondt. Det er veldig vondt. Ja. Så jeg måtte inn da til tannlege, og jeg husker ikke om jeg trakk inn eller hva jeg gjorde, men jeg ble i hvert fall dyttet full av smertestillende. Ja. Så jeg var litt sånn groggy da. Så det var et spørsmål, skulle jeg bokse eller ikke? Så hadde jeg kommet dit, og jeg var jo der, så jeg ville jo bokse. Ja, du får ikke så mange muligheter. Nei, jeg gjør ikke det. Så da møtte jeg en afrikaner fra Uganda. Jeg vet ikke om han var afrikansk mester, eller han var god. Men jeg hadde jo ikke krefter. Så et kjipt tap, 4-1. En fyr som jeg skulle ha slått any day of the week, jo, liksom, twice on Sunday. Så. Men for USA så var det et veldig spesielt OL, for du hadde, i din V-klasse så var det jo Frank Tate som ble olympismester, ellers hadde du Mark Breland, Meldrick Taylor, Pennell Whitaker, liksom folk som man snakker om den dagen. Evander Holyfield. Ja, han tok bronze. Ja, han ble disket. I semifinalen. Ja, det var litt... Så hvordan var det å bokse, eller se bokse på et stevne hvor de var med, og hvordan var det å se på dem? Ja, det var jo, det er en fantastisk opplevelse, og han som var min trener i San Diego da, han var jo hjelpetrener for det amerikanske landslaget også, ikke sant? Så jeg traff jo han liksom på deltagerbussen og sånn, når vi kjørte rundt der. Det var jo helt fantastisk, men du vet jo hvordan det er, man er der, som bokser så er det jo ganske en sånn egosport, ikke sant? Det er hyggelig det at folk har det bra, og det er hyggelig at folk vinner, men det som er eneste egentlig man bryr seg om, er jo hvordan man gjør det selv. Jo. Og når jeg tappte, så var det liksom, så jeg kunne ikke bry meg mindre egentlig. Nei, sånn, det ble sånn likegyldig. Da var det sånn, når det hele OL var liksom, kom vekk. Så var det teit å gjøre, i stedet for å oppleve alt mulig, men sånn var det. Men selvfølgelig, jeg var der, og jeg kvalifiserte meg, og jeg fikk oppleve det, så fantastisk, fantastisk opplevelse. Jo, men kan vi ikke snakke litt om hvordan det var å trene i USA? For boksing er jo veldig annerledes der, ikke bare treninger, men spesielt stil med, så hvordan opplevde du boksing og annerledes stilmessig i USA kontra Norge eller Europa da? Synes du det er like forskjell nå? Ser du fortsatt? Jeg ser forskjell nå, men ikke like mye som jeg har sett før. Nei. Men jeg ser en definitiv forskjell, for jeg vet bare,
Jeg husker jeg var på, jeg husker ikke hva han trener heter, jeg var på Gleason's i New York for flere av 6 år siden, og så gikk jeg inn i ring og sykebokser, så kom en trener bort. Han spiller treneren til henne der, Bertha, i Million Dollar Baby. Og så sa han sånn, they don't move like that in Europe. Yeah, exactly. Og så jeg sa bare, you know why I move like that? No, why? Yeah. Og så sa jeg, it's because I'm slick and white. slick and black da. Men det er sånn, de sier liksom, europæere er kjent for å være stive. Veldig stive, lite bevegelige, og veldig bra kondis og sterk og bra form. Liksom. Jeg vet ikke om jeg har sett mye på Rocky 4 med Ivan Drago, men det er liksom det bildet de har av europeisk boxing. Og jeg tror at det har endret seg litt nå, men det er jo fortsatt, jeg opplever jo en markant forskjell da, fremdeles, men hvordan opplevde du det? Nei, altså, absolutt, det var sånn. Men jeg hadde jo, som sagt, da trodde jeg var Ali i Afrika, altså, og dratt med dette hjem, og fått lov til å utvikle meg på den måten. Så når jeg kom dit, så husker jeg det så godt, for da flyttet jeg til en by som heter Salt Lake City, og så skulle jeg da prøve å finne frem til en bokseklubb, da, så havnet jeg noe som heter, på et sted som heter Police Athletic League PAL. Og der satt det en sånn amerikansk bokselokal, der satt en gammel trener som Wes Chappie, ikke sant, som var sånn legende i boksemiljøet i Rocky Mountain-statene, og så var det en fyr der som var veldig bra. Og så gikk jeg inn, og så spurte jeg om jeg kunne få spare med henne, ikke sant? Mm. Og så sparret jeg med henne, og så I held my own, for å si det sånn. Mm. Jeg gjorde det ganske bra. Han var god bokser, og da var det også sånn at, wow, ok, du er fra Europe, men you box more like American. Men han jeg bokset med da, han som jeg sparret med da, som jeg ikke visste da selvfølgelig, han representerte Tonga i samme OL som meg. Oh, ja. Okay. Og der møtte han lagkammeraten min, Javid Aslam, første kampen, og Javid, okay. Javid slo han da. Ja. Så, liten verden. Men ja, det var det. Jeg var... Du skilte allerede litt jeg ut. Skilte, jeg, du var liksom ikke klassisk europeisk stil uansett. Jeg skilte meg ut, og derfor så ble jeg jo lagt litt merke til det der nede da, for at jeg hadde liksom blånt hår og likte å gå på stranda og sånn, ikke sant? Også, men så kunne jeg bokse også. Ja. Så jeg fikk jo masse proftilbud og sånn. Ja. Etter hvert også. Så. Men, ja, du fikk jo noen proftilbud da, men hvorfor valgte du å ikke bli proff egentlig? Jeg visste vel egentlig at jeg hadde ikke nok tro på at jeg kunne... Jeg hadde satt meg som mål som amatør å komme til OL, og så klarte jeg ikke å sette meg samme mål som proff. Jeg klarte ikke å... For det, hvis du må ha et mål, ikke sant? Du må ha et mål, og nå langt jeg visste egentlig ikke... Jeg trodde vel egentlig ikke at... Hva skal jeg si? Når du på turneringer, ikke sant? For eksempel, altså, så ser du alle disse bokserne. Og igjen, hvis du hadde hatt et stevne et eller annet sted, og møtt de beste av dem, så kunne du ha slått dem. Mm. Men i en turnering, så er det vanskelig. Da er det mye vanskelig. Og det var vel litt sånn... Jeg tenkte, det er så mange som er så jævlig, jeg er så jævlig sultne, liksom. Mm. Og du kan slå dem også i 3 runder, men når du skal gå 8, 10, 12 runder, 15 runder da, bare da, så fant jeg vel ut at det lå ikke for meg. Det er for mye. Da vil jeg heller gjøre det ferdig i studiene mine og tjene penger på en måte. Ja, jeg skjønner. Men nå, ja, i USA så... Hvordan følte du treninger annerledes kontra i Norge? For i Norge så har du boksklubber, det er liksom fellestrening, alle er med på det samme opplegget, mens i USA så har du gym, som gjerne åpner hele dagen, og du har noen forskjellige trenere der, men det er ofte ikke samme type organiserte treninger. Nei. Det er ikke sånn det kommer en gruppe klokka 5, og så skal dere liksom spare sammen, gjøre oppgaver, gjøre det samme opplegg. Hvordan var det i USA når du kom dit? Det var akkurat sånn. Det som slo meg mest, som var største forskjellen jeg fikk på den tiden, nå er det jo annerledes her også, men det var det at i USA så gikk vi mye, mye mer på sekk. Ok. Gikk mange, mange runder på sekk. Ja. Og det tror jeg er bra, for det du blir
du bygger både styrke og, og kondisjon også, ikke sant? Mm. Så, så det var den store forskjellen. Sparringen som var stort sett likt. Ja. Synes jeg. Det gikk bongass der også. Ja. Stort sett. Men hvis dere gikk på sekk, hadde dere, gikk dere fritt? Var det spesifikke ting dere jobbet? Eller hadde intervaller? Eller var det bare tre minutter? Fritt. Tre minutter. Ja. Ja, lite intervaller og lite. Ja, for jeg lite, har faktisk gjort, jeg har vært veldig mange ganger i USA og trent forskjellige steder, men jeg har gjort intervaller en gang bare på sekk. Ja. That's it. Ja. Det er liksom dette tre minutter som skal terpes inn, og du kommer inn på amerikanske gymmet, så hører du klokken hele tiden, liksom. Den står på dagen. Den står på hele tiden, så du, du blir jo helt sånn tre minutter etter tre minutter. og det er jo, det kan ha sine fordeler, eller det har sikkert sine fordeler. Ja, men når du var i USA, så gikk du en kamp i et fengsel der. Ja, det var også veldig morsomt. Det var i Utah, det var i Utah. Da skulle vi møte, da skulle vi ha inn i en sånn minivan og så kjørte ned til Utah State Prison inn gjennom porten og bevepnede vakter og inn der og alle, hele publiken, det var jo bare de satt i fangedrakter, ikke sant? Så møtte jeg en eller annen da, som satt inne da, en fyr fra New York. Ok, ja, for de har jo boksing i mange fengsel i USA. Ja, ja. Det var jo sikkert ikke, det var jo sikkert ikke den top security, ikke sant? Det var jo ikke de verste som satt der, men det, allikevel. Det var en jævla morsom opplevelse. Da møtte jeg en sånn gangster da, fra USA. Og slo den. Så, ja, det var en veldig god følelse da. Ja, det var jævla morsomt. Er du litt tatt minne å ha? Ja. Det var veldig morsomt. Ja. Og så, ja. Og så kvalifiserte jeg meg også. Nei, det var veldig gøy å være med. Så var jeg liksom, jeg kvalifiserte meg til finalen i Golden Gloves og sånn, ikke sant? Hvor du da må først vinne statsmesterskapet, og så har du, reiser du til et sånt regional, hvor det da er seks stater. Veldig strukturert, og så vinner du der, og så kommer du da til finalen, ikke sant? Hvor det er 350 av de beste bokserne i USA som er med. Jævlig gøy. Ja. Jævlig gøy. Og igjen så husker jeg ikke de jeg slo, men jeg husker han som slo meg, som også da har bokset for VM-titlen to ganger etterpå. Ok, som profesjonell. Ja. Ja. Så, ja. Men etter OL så fortsatte du å bokse. Hvor, jeg kan jo tro at du var åpenbart veldig skuffet etter OL, men hvor fort var du inne i ringen igjen etter å ha deltatt i OL? Altså målet mitt var å komme til OL, og jeg hadde bestemt meg for at OL, det var that's it, da er jeg ferdig. Og så skulle jeg da prioritere studier, men så fant jeg ut da, at når jeg sluttet å bokse, så skulle jeg prøve å konsentrere meg om studier, så gikk ikke noe bedre med studiene. For jeg tror det var liksom en sånn der, det var sånn dyp, nesten en depresjon. Har du kjent du mangler noe? At jeg ikke hadde gjort det, at å avslutte på den måten der liksom, med en sånn, så skuffet, pluss at jeg var jo 22 år, så det var jo det ingenting. Det er ingenting. Så det gikk vel et års tid, og så begynte jeg å trene igjen. Flyttet jeg fra California tilbake til Utah, og så begynte jeg å trene. Og da gikk jeg på en vektklasse, litt mindre pinning. Da var du i 75, du gikk. Da var jeg i 75, ja. Og så kvalifiserte jeg meg, vant jeg statsmesterskap, og så kom jeg til finalen i Golden Glove da i Knoxville i Tennessee, og gikk fire kamper og tapt den fjerde mot han John Scully, og så dro jeg hjem, og så vant jeg NM, og så vant jeg Norway Box Cup, ja, hvor jeg slo i finalen han ja, det er de der forbannet navnene da. Hvor kom han fra? Han kommer fra Wales og har bokset VM-kamp. Ok. Tappte for Nigel Benn. Åh. Nicky Piper. Ja. Nicky Piper. Han slo jeg da, altså. Og så slo jeg en hollender i semifinalen, som hadde da nok et par nordmenn også. Så. Ja. Så da var jeg helt på topp.
Hvor lenge fortsatte du å bokse etter det? Ja, og da spurte de meg om... dette var 87. Dette ja, var jo da 87, okay. Og så sa de da at nå vil jeg at du skal komme, være med til OL i 88. Mm. Og så sa jeg nei. Jeg gadd ikke. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke. Jeg tror, igjen da, redsel for å tape kanskje. Ok. Jeg har så dårlig erfaring sist. Ja, så bokser du mer etter det? Nei, det var nei. Siste kampen jeg bokset. Nicky, okay. Nicky Piper, finalen i så, Norge. Men boksen. Hva fikk det til å gi det da? Jeg skjønner jo det med Ola, men var det det som på en måte... Da hadde jeg alltid den drømmen, da jeg synes det var jævlig... Det klarte jo ikke å gi meg når jeg var på bunn, som jeg var etter OL. Og så tenkte jeg, ok, da skal jeg prøve, da kanskje jeg prøver å gi meg når jeg er på topp. Jeg skjønner. Og så gir jeg meg på topp, og så kan jeg spekulere i hvor god jeg kunne ha blitt, eller hvor langt jeg... Og hva annet jeg kunne ha gjort. Jeg forstår. Men følte du at det var bedre ettertid? At du ga det da, eller? Ja, jeg har egentlig aldri angret på at jeg ga meg. For nei. Jeg har jo hengt med dette bokse i boksemiljøet. Du har jo på en måte aldri sluttet med boksing. Nei, jeg har jo aldri sluttet. Du har involvert på en annen måte. Nei, så jeg har ikke gått kamper. Men jeg har gått kamper på gymmet, og jeg har sparret med alle og... Ja, vi har jo til og med også. Ja. Om det var i... for du sendte meg en video, eller om det var i 2013? Altså. 20, ja, det er 2013 eller 2014. 2013, så. Så, ja, 2014 og sånt. Så, ja, mange år siden. Ja, det er tiden går. Du holdt jo for meg veldig bra. Tiden går, altså. Ja. Ja, det er... Jeg husker... den sparingen var bra, men vi hadde sparet et par ganger før, skjønner du. Ok. Og da husker jeg, du traff meg, faen, da skjønte jeg ikke de der, eller, da irriterte jeg meg så jævlig, for den der venstre av deg, den rette venstre av deg, du traff meg, damn, yeah. Du traff meg, traff meg, traff meg. Så, ok. Jo, men for nå er du jo boksetrener. Nå er jeg det, ja. Nå er jeg det. Hvordan har den overgangen vært? Og... Det er bare, jeg synes det er så morsomt, og jeg føler at jeg har mye å gi, da. Mm. Og jeg vet hvor mye det har gitt meg, liksom. Og, jeg vet, ja. og når du får det litt på avstand og holder på så lenge med det, så som vi snakket om, liksom, den der kompleksiteten med boksing, og hvor vanskelig det er, og hvordan du må, liksom, du må tenke, og du må være sterk, og du må ha kondisjon, og du må ha balanse, og du må ha koordinasjon, mm. og det er alt liksom, spiller inn. Og så er det den gleden når du mestrer det, det er jo jævla morsomt å se når jeg klarer å få folk til, når jeg ser at de får den mestringsfølelsen. Ja, når de lærer noe nytt. Og de lærer noe nytt. Til, ja. Ja, og derfor synes jeg synes det er veldig gøy å trene med aktive boksere, som er liksom, ligger veldig høyt opp. Men jeg synes det også er morsomt å trene med folk som ikke har bokset før. Ja. Som fra arbeidslivet, jeg har jo lang erfaring derfra også, så folk som er liksom i arbeidslivet, da, som jeg tror alle har jo en fighter i seg, ikke sant? Mm. Alle, og det å få frem den fighteren i folk, og samtidig som de lærer en kunst, og samtidig som det blir i veldig bra form, jeg tror ikke det er så mye annen bedre trening enn boksing da. Nei. Så det gir meg veldig mye. Ja, ja for jeg ser jo det når du har jo trent profesjonelle, så er det jo Kevin Melhus og meg. Ja. Men så har du jo PT-team og boksing, ja. Og det er jo liksom alle mulige typer ja, folk da, som er god form, dårlig form, ja. Det har ingenting å si, men det virker som du har alltid veldig mye å gi da. Ja, ja. Hva er det som motiverer deg til det liksom? Nei, jeg synes, for jeg vil at vi skal få den følelsen av å mestre det da. Jeg synes det er bare... The devil's in the details, ikke sant? Det er detaljer, ja. Boksing er detaljer. Og det skal så lite til før du føler deg, før man får til en liten ting, og så føler man seg at, wow, dette er kult, og så går man ut av gymmet, og så føler man seg litt bedre enn når man gikk inn, og så føler man at man er litt nærmere å bli en bokser. Ja. Det gir meg glede. Jeg synes det også er utrolig morsomt med bokser, som du selvfølgelig vet om, er at når du lærer folk å bokse, så er det utrolig hvordan man gjør enkle øvelser som egentlig er ganske intuitive, for eksempel hvis du skal gå fremover og slå samtidig, ikke sant? Det er ganske intuitivt, ikke sant? Det er jo, du går sånn, og at i stedet for å ha armene og sånn, så gjør du det sånn i stedet.
Og så, men så tenker folk så mye, ikke sant? Jo. Og så legger du til da kanskje en liten detalj til da, og så plutselig så blir de passgangere, ikke sant? Mm. Eller at de står og slår, og så klarer de det, og så sier de, ja, men pass deg litt nå, så gå ned til siden etter du har slått det siste slaget. Ja. Og så er det akkurat som hjernen får en liten sånn meltdown, og så klarer de det ikke. Og det er også jævla morsomt da, synes jeg. Og det synes de også, men så er det da, få det på plass igjen, ikke sant? Mm. Få det på plass. Jobbe. Og så klarer de det. Og så er gleden enda ja. Proporsjonalt større. Jo. Så. Hvordan vil du si, hvis du sa sånn banalt spørsmål, hvordan er boksefilosofien din, hvis du er trener? Hva vil du lære? Hva mener du bra boksing, kan du si? Jeg mener at... boksing er flyt. Det er flyt, og det er rytme. Mm. Og det er liksom å få kroppen til å fungere. Og liksom... Ja. Rytme og flyt. Koordinasjon. Det er det viktigste. Det er viktigere at du beveger deg riktig om at, enn at du slår hardt, liksom. For det kommer etter hvert. Jeg bygger det derfra, da. Mm, mm. Så det er jo litt sånn, jeg sammenligner ofte litt, boksing kan man sammenligne med, det kan sammenligne med sjakk, ikke sant? Man kan sammenligne med ballett, man kan sammenligne med rugby, man kan sammenligne det med veldig måte, og så er det veldig mange sånne overførbare verdier fra, altså jeg har jo, min motto er roll with the punches, ikke sant? Ja. Og roll with the punches, det kommer jo fra boksing, og det er at du roll, i stedet for at du går inn i slaget, så ruller du med slaget, ja. Sånn at du ikke blir truffet svart. Men det er jo veldig sånn overførbar greie, da, som du kan overføre til livet generelt, ikke sant? Mm. Så. Ja, for folk lærer jo å bli tøffere, bare gjennom å lære å bokse. Det gjør det. Og de får ut veldig mye av seg selv, ja. De får selvtillit, ja. De blir sterkere. Ja. Men det du merker mest er at de får en tro på seg selv. Ja. For de klarer å mestre noe som utgangspunktet er veldig vanskelig å mestre. Ja. Så får du de får jo ut aggresjon. Alle har jo litt aggresjon, ikke sant? Alle har jo ting som vil skal ut, og de får ut aggresjon på en sånn kontrollert måte. Ja. Som også tror jeg er veldig sunt. Så. Ja. Men sånn, ellers følger du med på boksing i dag? Ja, du ser på mye, da. Jeg henger jo sammen med deg. Det er leksikon av boksing. Ja, hvilke dine favorittbokser er som aktiv i dag? I dag? Ja, det må være Canelo, altså. Ja. Canelo. Hva er du like med Canelo? Hvis jeg kan fremheve en bokser, så er det Canelo. Han er jo, i mine så er han en komplett bokser. Han er... utrolig bra defensivt. Han er utrolig bra teknisk på alle mulige måter. Han slår hardt. Han er taktisk smart. Hurtig. Han har alt. Og så virker han som en jævla kul fyr som har beina på godt plantet på jorda, synes jeg. Så han har liksom han er the real deal. Ja. Kjapt spørsmål, hva tror du om Tyson Fury og Anthony Joshua hvis de møtes sammen? Når jeg har sett Tyson Fury i kampen han gikk mot Wilder, så, og den, spesielt den siste kampen, så jeg tror ikke Anthony Joshua har sjans egentlig. Jeg tror Tyson Fury er for jævlig god bokser. Han er jævlig god bokser, og så har han selvtillit. Ja. Et enorm selvtillit. Så jeg tror han kommer til å knekke Joshua litt før kampen nå. Altså kommer til å stoppe han før til? Nei, Joshua kommer til å være litt sånn satt ut før kampen begynner også. Han er veldig god på sånne mind games. Ja, veldig. Kommer inn i hodet på folk og under huden og sånn. Veldig. Ja. Veldig. Så jeg hadde satt pengene mine på Tyson Fury. Hva med deg? Ja, jeg tror Tyson Fury er ganske sikkert, altså. Ja. Enten så utbokser han, eller så tar han boksen sånn som han gjorde mot Deontay Wilder i rematchen, og bare bryter han ned og stopper han og sånt. Ja. For jeg ser bare ikke at
til også å ha det nødvendige forsvaret til å liksom unngå Nei. De slagene til Fury. Og Fury kommer jo ikke til å bli truffet noe særlig til også. Han er for treg, staccato og enkel og A4 liksom, og veldig oppreist og har ikke så mye sånn finesse å tilby som, så jeg tror ikke han blir en reell trussel for Hvis Tyson Fury da ikke har en eller annen sånn meltdown da, han jo liksom, han jo liksom opp og ned det mentalt, ikke sant? Men, likevel så synes jeg det vi har lært av Fury er at ja, han jo, jeg ikke om han bipolar av han, men humøren så veldig opp og ned, og man har jo sett veldig forskjellig kvalitet i hvordan han stiller opp i en kamp. Vi så jo mot Ottawa Lin så han veldig dårlig ut. Det så ikke bra ut i hele tatt. Og hadde ikke vært for det at han heter Tyson Fury, så hadde nok kan bli stoppet på denne kuttet. Exactly. Men det jeg synes han har vist gjennom hele karrieren er at, ok, han er opp og ned i prestasjon, men han presserer alltid når han møter en bra bokser, eller når det virkelig gjelder. Sant. Det er akkurat sånn, ingen visste jo på forhånd å møte Klitschko at han var så bra som han var. For han hadde jo aldri møtt noen på det nivået. Så han er sånn som hever seg veldig i forhold til hvem han møter for deg. Ja, ja. Men så er det da, det har ikke blitt satt noe dato enda, så vi får se. Nei, folk snakket med meg, faktisk hver uke så kom folk på at jeg ser de skal bokse, og sånn, nei, det ikke på plass enda. De venter på liksom et sted og økonomi da, for, det, for de som skal avholde kampen da. Men det blir jo selvfølgelig en sånn to-match-greie, ikke sant? Jo. Og da, blir den andre blir jo da, den første, det får avhengig av korona, men hvor nå den blir, det kan bli et eller annet rikt oljeland eller et eller annet sånt, som har begynt å komme på scenen, men rematchen må jo gå i England, ikke sant? Ja, definitivt. Ja. Men du har jo sånn PT-utdannelse av PT, ja. Så er det noe du tilbyr ved siden av, eller inkludert med boksetreninger? Ja, det kan være litt sånn inkludert at vi kjører litt styrke også, liksom. Ja. Men det er primært boksing. Ok. Det er primært boksing. Hvis folk vil ha PT-team med deg i boksing, hvordan kan de få tak i deg? Det kan gå på www.auset.com. Auset.com. Der ligger det masse. Ja, og nå er det jo bare de med sånn legeerklæring som får trent. Ja. Så. Men jeg vil takke så mye for at du kom. Veldig hyggelig. Veldig kul prat. Ja. Ja, jeg håper at vi snart får se Fury mot Joshua. Ja. Så takk så mye for praten. Jeg håper jeg får se Hagen mot en eller annen snart. Da, så vi får... Jeg håper, den oppkjøringen, det er alltid morsomt. Håper vi får komme tilbake til kamp og oppkjøringen ganske kjapt. Så vi får håpe det roes litt. Yes, man. Jeg vil takke for at dere hørte på. Jeg vil takke for at dere så på. Dere kan følge podcasten på YouTube, på Spotify, på Apple Podcast, Google Podcast, og egentlig alle mulige tjenester, og på Apple Podcast kan dere legge igjen en 5-stjerns anmeldelse hvis dere synes det er fortjent. Vi snakkes.